for skøyteløp, det nye idrettsidealet. Idrett har gitt meg alt. Jeg savner absolutt ingenting. Jeg er fantastisk heldig, synes jeg, som får gå her rundt i ring. Hva mener du om det å være ekte amatør? Forstod de ikke alvoret i toppidretten før? Jo, det får ikke det noe. Det er ikke noe å være trener nå. Du hadde våre sjanse, den sikkert beriver. Kjør på støtteapparatet rundt meg, så jeg må ha for å bli god. Med verdens beste kriseteam, hvis det skulle vært det nummer to. Jeg har massør, og jeg har muskelingeniør. En mann som har fått god glid. Og så har jeg en dag, mamma, som passer på ørket rundt om i. Hva mener du om doping? Er det vanlige miljøet? Heter du bare havregrøt og kamhalot på brød? Hæ? Gjør du? Det er ikke noe å være trener nå! Du hadde våre sjanse, den sin dag blir i varmål. Jeg ser du har fått nye knær. Er det hardplast, søtingen? Jeg var bare nødt til å gjøre noe for å klare siste svingen. Vi er jo ikke skapt for skøyteløp, og for å henge med i toppen. Har jeg fått fjernet smertegrenser, og så har jeg tappet melkesyre ut av kroppen. Hva mener du om de som driver på kanten og tøyer loven? De som sitter ukesvis i trøkteren, og foten er litt over. Det er ikke nok å være trener nå! Du hadde noen sjanse, lett i dag blir i varmål. For å få en kraftigere fraspark, og så tjener noen meter, har jeg forlenget, ja, høyrefoten, ja, med 30 centimeter. Velstrømmen, den var jo bedre å ta vekk. Han hang jo bedre der og dingla, og nærmere streker når jeg gikk. Ja, det forstår jeg godt. Du, hva mener du om piller og genmanipulering? Du er jo fra landet. Du er jo dette råtålsvering. Det er ikke noe å være trener nå. Du hadde våre sjanse, den sikkert vi var på. I verden nå. Men toppformen, den er plåttet inn til OL i år 2002. Men si meg, Gunnar Stålisen, hvor går det an å bli? Gunnar! Det er bror min da! Jeg heter Anne-Marie! Men da får du ha meg innskyld! For nå vil jeg ut og trene! Få ha lykke til! Takk skal du ha det! Men Anne-Marie, tenk å arbeidsoppgave nå. Du legger høyre mot deg. Ikke høy på dem. Du må løfte blikket, og så må du veive litt mer på høyre armen. Det er på de langsiden. Og det andre jo. Kom igjen, Anne-Marie. Ikke høy på dem. Dette går fint. Nå ligger du fingret. Det skjer meg til syken. Oppfatt, Anne-Marie. Oppfatt. Kom igjen. Nå må du kaste begge armene. Kom igjen, Anne-Marie, dette går fint. Heia! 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 Åh!